Idag är det 14 juni 1985 och jag sitter samman med Randi och Finn Pedersen och vi ska snacka om Volden, gartnerverksamhet i Volden och mer till. Och hvis vi börjar med att spørre Finn så säger vi att du är äkte Volden-gutt. Ja, jeg er ekte Volden-gutt. Jeg er født i Grina, borte i Volden. Og 4 år gammel så kjøpte far dette stedet her i Vesleimen i 1919. Ja, hva drev far din med? Ja, han drev før da, drev han som sjømann. Han var jakteskipper og seilte rundt kysten og Bohuslän og rundt i Danmark. Da, men da krigen var første verdenskrig var slutt, så ble det dårligere og dårligere med seilskutetrafikken da. Hvis de skulle være med da, så måtte de installere motor og, i båtene sine, og det ville hverken han eller de andre, for det ble slutt på seilskutetrafikken her i Volden da. Cirka den tiden han var en av de siste som solgte, det var bare 2 igjen efterpå. Det var Petter Granli og Olsen Ask. De solgte i noen av 20. Ja, men du er liksom oppfødd med et båt, skjønner jeg, og likevel så ble det jo landgjøra som kom til å bli virkefeltet ditt. Ja, det kom jo av seg selv nesten det når vi begynte her i 1919 da. Da var jeg ikke med en 4 år da, som sagt, men det ble jo havbruk etter hvert da, for det var jo en ting som de måtte slå inn på når de kjøpte denne eiendommen. Det ble liksom litt småbruk da, og havbruk ved siden av. Det var jo et par kuer og griser og litt høner og sånt til eget bruk da, nærmest. Ja, det er jo sånn at hvis man ser det sånn utenifra, så måtte jo, skal vi si, far din og eller dine foreldre da, ha en god porsjon av tro på fremtid og selvinnsats, for det var jo ikke så veldig store områder dette her. Så da de kjøpte det, så ja, altså, de var vel forberedt på at her måtte det gjøres noe, her måtte det arbeides. Man hadde vel den innstillingen? Ja, det er klart, og det, men det var de jo vant til, naturligvis. Mor var jo fra Nes på Romerike, var jo bondejente da, og kom hit til Volden til Ole Lund, og var som ekspeditrise i forretningen her borte. Og far var jo vant til å jobbe også, som hadde vært sjømann. Det var ikke noe lettvint yrke det heller. Nei. Men Og havbruk da, her i Volden var jo bra etablert allerede, så, og det var det tro på. Det var mange som gikk fullt inn for det, så derfor ble det mer og mer av det da, ja. Etterhvert. Men dere hadde ku og gris, for melk og mat, det skulle dere ha. Men de kunne ikke leve av det. Hva var det som skulle gi inntektene? Ja, det ble vel først og fremst bringebær da, som alle drev med her i Volden, som ga de beste inntektene, men det ble jo litt, og det var jo beplantet her med frukttrær. Det var forresten Georg Biseth som plantet frukttrærne her, med epler og plommer og sånt, og så det var jo også en del ja. I mange år. Men hvis vi nå tar med deg, litt av deg først, og tenker på at du også gikk på folkeskolen, og du gikk på Gisle, for å uttale det riktig. Ja, de sa det her i gamle dager, sa de Gisle, men vi sa Gisle, eller Gisle, altså. Ja, ja. Ja da. Men den folkeskolen du gikk på, synes du at du har hatt noe, ga den deg noe for å spørre stort? Synes du har hatt noe, noe utbytte av det, eller synes du det var mye pugg og terp? Nei, nå er jeg tilhenger av litt pugging, jeg, men for jeg synes det er mye som blir gjort nok så overfladisk nå, til dags, synes jeg da. Ja. Det bør leses ordentlig og pugges litt for at noen skal sitte igjen. Men jeg synes vi hadde
hadde bra utbytte av skolegangen I grunn. Og det var I første klasse så hadde vi en nyutdannet lærerinne som hette frøken Granberg. Hun var forresten det var vel det første gang jeg hørte om det, vi begynte med disse lytene da, og og sånn, og det var jo helt nytt den gangen. Så det da hun sluttet på Gisle så tror jeg ikke det ble mer av det foreløpig I hvert fall. Nei. Det var, kom først lenge etterpå. Neida, men du har et positivt inntrykk av skolegangen din. Ja, det vil jeg si, og det de tre siste klassene så hadde vi lært nest da, med hans kone hadde vi I tredje og fjerde. Det jo liksom litt fristen å spørre da, var dere glad I lærerne deres? Ja, det vil jeg si, vi var vel litt uvenner av og til. Det var strenge. Du synes de var strenge? Ja, det var det masse, men han blir vel glad I dem for det. Ja, men dere hadde respekt for dem. Ja, veldig, ja. Synes jeg. Ja, og det, den tiden dere hadde, når dere hadde skoletimer, så var det skoletimer, de drev ikke med noe særlig annet. Nei. Det var skole. Det var skole, ja. Ja, ja, vi får gå over til gartnervirksomheten igjen, kanskje. Ja, synes du ikke det? Jo, det synes jeg, og det vil si at Lernes var en lærer som du... Ja, han... vi fikk liksom ideal på en måte. Ja, vi hadde jo... Den tiden så hadde vi jo Nansen og Avundsen, naturligvis, og han var en veldig ivrig Bjørnsons tilhenger, og, blant annet. Så, så jeg vil si det, jeg mener han en god lærer. Hvis vi ser på da familievirksomheten, sagt, da familien startet her, med gartneri og planter, vi har hørt litt om bringebær og epler og så videre, men altså, når de ikke hadde så store områder, så var det vel egentlig kvalitet igjen. Og det jo fristende å spørre, hvorledes dyrket dere I 1920-30-årene, og hvorledes lærte dere å dyrke? Altså, for her var det spørsmål om å få noe ut av det en stelte med. Ja, så lærte jeg. De fleste begynte jo I smått og pent da, og med bringebær og jordbær og fruktdyrking var jo ikke så vanskelig, men når det kom litt lengre ut I århundre da, som det gikk mer over til gartnerivirksomhet, så hadde vi jo kom det jo en del læremestere her da. Det kom tre svensker blant annet. Det var Nils Hansson som begynte å arbeide I Eidsens gartneri da, som ble etablert sånn litt over århundreskiftet der nede. Og der kom det også en som het Georg Biseth, som var sønn til slottsgartner Biseth ved slottet I Oslo. Og en stund efterpå så kom jo cirka 1919 så kom jo Sørensen og kjøpte det gartneri som Eisen hadde startet opp I 1905 da. Og han var jo gartneriutdannet hjemme fra Sverige. Og likedan Andersson som kjøpte Hesleberg og begynte der I 1924. Så det klart at at efter hvert som det utviklet seg her, så ble det lærte vi mye der av de som kom inn, og det ble jo startet forening da, først Asker Havbruksforening, som siden gikk over I Asker Gartnerlag. Og så det ble jo lært sikkert mye I foreningene også, med foredrag og innbyrdes utbytte da, eller innbyrdes erfaringer ut av Og skal vi si noe mer om Asker Havbruksforening, så kanskje, så ble den stiftet en gang mellom 15 og 20, tror jeg. Det var blant annet Georg Biseth som startet opp den. Og den Asker Havbruksforeningen fungerte også som litt innkjøpslag da, med felleskjøp av sprøytevesker til frukthaven og torvestrø og litt av hvert sånt forskjellig som de gikk I sammen om. Og blant annet kjøpte de en frukttresprøyter som de
som de brukte etter tur. Ja, nå snakker du om at det her kom altså folk utenifra, særlig svensker, men også nordmenn var med i dansen av de som startet opp her. Men det var vel ikke, altså du snakket om han Biseth som kom, altså hadde arbeidet som slottsgartner og som kunne litt av den grunn, men de var vel ikke så uvitende, disse langveisfarende folkene heller. Neida, og Biseth hadde jo sine, sånn som det var den gangen da, han var jo litt sånn farendes venn da, hadde jo, dro omkring i Europa, var i Tyskland ganske lenge, og han fortalte mye om den tiden på, vi var jo nærmest naboer her, han, efter at han sluttet av Sveitsen, så begynte han for seg selv og hadde en eiendom like ved her oppe. Og han fortalte meg mye fra den vandringstiden sin på sine gamle dager. Og han fortalte fra en stor planteskole han hadde vært i Tyskland. Og der hadde de liksom en slags belønning, de læreguttene som ville være der lenge. For da hadde det vært et år, så kunne de få lov å være med til Russland, for der hadde de vedlikehold og anlegg for saren da, både i Moskva og jeg glemte han hette før, den byen, Østersjøen. Leningrad. Leningrad, ja. Han hette ikke det den gangen. Nei, han hette Petrograd. Petrograd. Ja. Så der var de med på vedlikehold og arbeid der hele sommerhalvåret da, i Russland. Og hvis de var der enda et år til der nede, så fikk de lov å være med til Afrika. For den gang var det jo så populært med palmer, både i privathus og ellers. Og da formerte de ikke de palmene selv her i nærheten, da, eller i Tyskland. De hentet dem direkte på vokseplassen, som små trær da, i Afrika. Ja, da. Men det er altså folk som har gjort litt av verden for sin tid, ikke sant? Og som kunne litt, og som var betydningsfulle for dette miljøet her, skal vi si, dette lille, snevre miljøet her i Volden-området, for det var jo et nok så avgrenset område. Det var det, og det var ingen som hadde vært ute og lært noe sånn, i den retningen i hvert fall. Neida. Så det var jo... Så det at de ga distriktet mye, de som kom inn her, det er helt sikkert... Men begynnelsen til dette her, det er egentlig bringebær og frilandsdyrkning, altså de bruker jorda som den er uten, ja de bearbeider den, det er klart, men jeg mener at her er lite mistbenker og det er nesten ikke drivhus i første fase. Nei da, det var ikke det. Det var som sagt Deitsen som startet opp først her nede da, på skjæret. Ja. Og det var vel rundt 1900, ja. Litt over 1900. Og så kom det litt etter hvert da, og det ble som sagt benker da, og små drivhus etter hvert bortover for å forlenge sesongen, inntektssesongen da, i første rekke. Du får da få med oss disse historiene om disse askerbringbæra også. Ja, det må vi jo ha med. Ja. Det var Petter Andersen i Lindlandet det, som var ivrig havebruker som ved siden av at han var skipper og seilte til sjøs. Aha. Og han tok med seg de første bringebærstiklingene fra Frankrike som ble de bekjente askerbærene da, bringebærene siden. Ja. Og han hadde plantet også veldig mye frukt der på Lindland-eiendommen. Ja. Før den tiden. Ja, ja da. Men hvis vi nå tenker på at de har kommet i gang her, og så kommer da spørsmålet om, skal vi si, omsetningen. Altså, det er jo ikke bare bringebær, de skal jo omsettes nok så fort. Altså, det er spørsmålet om marked og få brakt det frem, og alt dette her, hva vil du si om omsetningen? Ja, det er omsetningen, det foregikk jo i Oslo da, i Kristiania. Og de ble fraktet til byen med rutebåtene som gikk her. Og det var jo
bringbærsesongen så måtte jo bringbær til byen hver eneste dag da. Det ble plukket hver dag. Ja. Og det var så da det kom til byen så ble det fra ble det en det var en vognmann som het Hansen forresten som kjørte med tospann og svære vogner opp til torvene og de som skulle selge da de var jo med da og gikk opp til torvs og tok mot varen sin der. Ja. Ja da. Men hvis vi nå sier at her i Vollen var jo da skal vi si vesentlig smådrift og dere måtte jo sørge for å få varen deres bort til brygga da. Hvordan skjedde det? Ja, det var de som ikke hadde hest da, de måtte bruke Tilleborg og det var jo litt lang vei da bort til Vollbrygga, men så i 1920 så var det litt misnøye med at det ikke båten gikk tidlig nok til byen. Ja. Så da var det en del rundt her som var cirka 20 stykker som gikk sammen og dannet et interessentselskap som, og kjøpte en båt som de kalte Paragon. Ja. Og den kunne jo gå så tidlig de ville da, Marianne. Den gikk klokka 6, tror jeg. Ja. Og der herifra og rundt her var det jo kort vei, for den brukte Høybakbrygga da, som utgangspunkt en paragon. Og den gikk i 10 år. Ja vel. Og da sørget det for å nesten sagt frakte, kjøre med trillebår eller hest eller et eller annet bort til den båten og få varen ombord her. Ja, akkurat. Ja. Men når varene var kommet til Oslo, så kom vognmann Hansen og kjørte dem dit de skulle, og hvor skulle de hen? De skulle på Stortorvet eller Youngstorvet den gangen. Det er begge de torvene. Alt dette her forutsetter at eierne er med og står på torget og tar seg av sine varer, for å si det slik. Ja, da, de tok imot varene og ble satt ned på den bestemte plassen. Da. Det viste vognmannen om, for de fleste hadde jo faste plasser, da, ja. Især på Stortorvet i hvert fall. Ja. Og, så der møtte de opp samtidig med vognmann Hansen kom og tok imot varene og begynte å selge. Da. Men hvor salte de angro enda? Det ble ikke, Grønlands torv kom ikke riktig enda, altså. Det ble ikke før siden. For da ble Grønlands torv var en grotorv, da. Ja. Og der begynte det jo tidlig. Ja. Nok så tidlig om morgenen i 5-6-6-tiden å selge. Og der foregikk kun angrosalg. Men jeg tror vi skal ta med en ting som liksom vi må få litt forklaring på, fordi at her kommer jo ganske betydelige mengder bringebær, og det blir omsatt i smått. Hvem var det som kjøpte? Ja, det ble ikke omsatt i smått alle sammen, selv om det kom altså opp til Youngstorvet, så kom jo kjøpmenn der og kjøpte hele kasser, og så kom husmødrene og kjøpte for skylting da, og dessert. Ja, fordi at de kjøper for skylting og dessert, som du sier, altså, det var ikke, de kunne ikke fryse den gangen. Kunne ikke fryse, og det var ikke noe særlig konservesfabrikker som lagde syltetøy og sånn den gangen heller. Det ble gjort hjemme. Ja, så det er altså en vesentlig del av forklaringen på at dette gikk bra. Altså at folk tok seg av det og bearbeidet varene selv. Ja. Ja da, og det er jo ganske klart at skulle dere kunne satse her i Vollen med gå videre i den utviklingen med ordentlig utbygde drivhus og stor drift, så måtte dere ha ordentlig kommunikasjon. Kan du si litt om vei og bil også? Ja, det var jo veinett liksom her i Asker da. Var jo nok så bra utbedret da i den tiden da mellom 20 og 30, tror jeg. Det var dårlig med arbeid, og dette veiarbeidet ble gjort mye som nødsarbeidet. Og så i 1930 så da ble Paragon solgt, for da var det ikke noe, hadde den tjent sin hensikt da i grunn, for Sørensen og Andersson og Stabæk, de kjøpte seg biler det året,
og begynte å kjøre på torvet selv, og, og det var de tre største interessentene da, så da måtte Paragon selges, og, og de, det ble opprettet lastebilruter her da, som kjørte inn til torvet med varene for de som ikke hadde bil selv. Ja. Og det var han som vi snakket om i stad, Vognmann Hansen, som hadde frakt fra Vika opp til torvene. Han søkte konsesjon og fikk det her ute, og kjørte med helt opp til fire lastebiler i den beste sesongen om sommeren. Og det var vel fire andre lokale lastebileiere her som også kjørte rute til torvs. Ja. Så du kan si at denne hagedyrkingen her nede i Vollen, den ga grunnlag for ganske mye arbeide og ganske mye tiltak av andre, av annet også. Ikke bare akkurat å selge med jorda. Vi får jo da et stort transportproblem, og vi får et stort omsetningsproblem, og det ene med det andre, det skaffer arbeid, og det er tiltak i dette her. Men la oss også da samtidig få tak i den del av omsetningen som går i detalj. Altså, i dag er det jo liksom, vet vi at vi har pappkartonger til all verdens tingen. Hva hadde dere omsett bringebær i detalj den gangen? Ja, det var, da må vi tilbake til Granlund igjen da, for han var foregangsmann der også på så mange andre ting med standardisering. Han, det ble lagd kasser som etter et visst mål som alle hadde, og hvor utenpå kassa så sto det navn på hagebrukeren da, og så sto det Asker Havbruksforening. Under, og i kassene så skulle det gå et visst antall med kurver da, halvkiloskurver, det var 36, så det var 18 kilo bringebær i en sånn kasse. Dette her, da ble det likt, da ble det lettvint å håndtere det her, og for før den tiden så ble det jo brukt all verdens ting rart for å frakte bær og produkter i da. Men ja da, og dessuten så var jo selve omsetningen, det var jo ikke så enkelt, og man hadde ikke så veldig mye poser, han nesten sagt, det hadde man, men det var ikke så greit også å få bære i en pose. Men disse kurvene, de ble laget her, og det vet Randi noe om. Ja da, det var jo småfliser da, som de hadde høvlet selv, de fleste gjorde vel det. Ja. Og de ble lagt i kryss da, og så var det en form til å, som blir lagt over det krysset, og så blir flisene lagt opp rundt den formen og ned igjen, trykt ned i en annen form da, som passer til, og så blir det satt et bånd rundt av flis da, som blir stiftet til og renskjert på toppen. Ja, og det skulle ta en halv kilo akkurat da. Og denne flisa da, hva er det for slags flis vi snakker om nå? Ja, det ble, vi kjøpte inn furuplank da, antageligvis en 2-toms dimensjon. Og den måtte være kvistfri og fin da, skulle den kunne høvle fine spon. Jaha. Og det ble brukt en høvel med håndtak i begge ender, så det måtte være to mann til å bruke den høvelen, og den mener jeg het okshøvel. Ja. Ja. Og dette ga arbeidet for ganske mange, og det måtte vel læres, det måtte vel være noen som sa hvordan dette skulle gjøres, og det var kanskje Granlund igjen det da. Ja, det var Granlund igjen. Han, da svigefar gikk i 7. klasse, det var i 1913, da hadde Granlund kurs oppe på i Stålinga hos Martin Gisler, og der drev de og bandt kurver hele vinteren, hvis nok. De hadde et svært lager der som de solgte også der. Ja. Så det var jo sponkurver å få kjøpt som andre lagde også. Ja. Men det ble lagd veldig mye kurver her i Vollen altså. Ja. Det er mesteparten, tenker jeg, av det som ble brukt. Ja.
Men det jo en bigeskjeft, for å si det slik, og det vel, altså, det ligger jo nær å si at nødel er naken kjæring og spinne, og her måtte de altså produsere sånne korger da, for å få laget omsetningen, altså man ble engasjert i ganske mange av disse leddene, så vel, den ene virksomheten tar den andre med seg. Og hvis vi tenker på en så enkelt sammenligning som vi sier at hvis dere hadde noe ku og gris og så videre, så kjøpte dere fôr til det, og det var vel rett og rimelig det, men plantene, hva med dem? De måtte også ha sin føde. Ja, det er det vi som hadde kuer, da, det kastet jo en god del gjørsel av seg. Men ellers så kjøpte vi fra Oslo. Det ble kalt pudrett. Det kom i jernbanevogner og var gjerne blandet opp med hestegjørsel, da, for da var det jo en masse hest i Oslo kommune. Så for å få dette her tykkere med det, ja. Så ble det blandet opp med hestegjørsel. Ja. Og det kom til enten Asker eller Heggedal stasjon og ble kjørt derifra da med bil og hit ned til Volm. Ja. Ja. Og dere brukte vel også noe kunstgjødsel? Ja da, det måtte ha kunstgjødsel i tillegg, det er klart. Men den kunstgjødsel dere fikk den gangen, det var ikke fullgjødsel, den var ikke ferdigblandet. Nei, det var den ikke, det kom først siden. Vi kjøpte kali og super og salpetra. Ja, når du snakker om super, så er det superfosfat. Superfosfat, ja. Ja. Og blandet selv da, hvis det skulle ha det som fullgjørsel da, kan du si. Ja, ja da, fordi at det som jo ligger snublende der nå, det er at de som skulle være med i dette her, de måtte ha kunnskap, og du måtte jo selv skape deg kunnskap. Ja, det var jo å lære av hverandre da, og sånn, og noen gikk jo gartnerskole da, og jeg gikk treårig gartnerskole under krigen, det var aftenskole forresten, så jeg lærte jo en del der. Ja, nå har vi snakket om bringebær, og vi har snakket om andre vekster her også, og det er klart at i det øyeblikk vi går ifra friland og over i drivhus og sånne ting, så er det andre ting som dyrkes. Vi kan ta med oss blomster først, for det ble vel ganske mye dyrket på friland. Ja, det var en stor produksjon av blomster på friland. Det var typiske frilandsvarer da, som asters og georginer og gladiolus og ja. Noe som heter montpesia og, ja. Og mange andre ting også som ble brukt på sommeren, da, sommertiden. Ja. Mm-hmm. Mm-hmm. Og krysanter om våren, da. Ja, vårblomsten og vår i benke, det er jo en viktig ting. Og krysantum da, frilandskrysantum, det ble det jo mer og mer av. Ja. Den omsetningsformen for disse blomstene, da? Ja, det efter at det ble mer og mer, da, det kan man si. Så det, til å begynne med så ble det jo omsatt på Stortorvet, da, det meste som, og da var det jo konene da som sto og solgte blomster. Ja. Men etter hvert som vi fikk biler alle sammen da, så ble det jo mer og mer mann som tok over salget, og da gikk det også mer og mer over i angrosalg. Ja. Efter krigen så har i hvert fall ikke vi stått og solgt noe i smått da, eller nei. I detalj på Stortorvet, det har gått i agro. Ja, når dere solgte enten til agro, eller dere hadde med dere til byen, sånn, så hadde dere vel en viss standardisering, altså for å så som vi skulle koste, så som vi skulle inneholde, og så videre, og så videre. Ja, da, det var det, det var jo, dette her var jo, som sagt, da vi begynte å liksom bare å regne med agrosalg, da er det prøve å selge det bare på den måten, så var det jo gjerne 10 stykker, eller 20 da, i disse her angrobuntene. Og kanskje med småblomster og sånn, så var det vel mer skjønnsmessig det vi som bunten inneholdt da, og så ble dette pakket inn gjerne 5 og 5 bunter i en pakke.
og solgt slikt av det var gjerne, som du sier, faste priser. Ja, ja. Nå det selvsagt også mange andre varer som kan nevnes, altså det mange produkter her, det vel både tomater og agurker og allting sånt noe som går i drivhus. Vi skal ikke gå inn på alt dette her, det var jo kanskje først og fremst tomater som var det store til å begynne med. Agurken har vel kommet senere, men det ble virket en god del løk her også, av alle slag. Og, ja, du mener blomsterløk? Ja. Ja, det var jo, det begynte jo i grunnen på Friland det også med pinseliljer da i disse her bratte bakkene bortover og perleblomster ja. Og siden så ble det jo tatt hjem tulipanløk da og drevet i drivhus om vinteren da, det ja. Var jo det ble jo en veldig viktig ting etter hvert som det ble drivhus ja da og etter hvert som både teknikken og trafikkmulighetene forbedret seg så kom man også over på de rent matnyttige ting, som tomater og agurker og sånt som kanskje ga større penger, ga mer i fortjeneste. Ja, det var det grep inn i hverandre i grunn. Det var tomater og agurker, det var jo noe som var i drivhusene i sommerhalvåret da, ja. Og utover høsten, og så ble det driving av blomsterløk og sånn da, om vinteren. Ja, jeg tenkte på det at når de kommer så langt at de får varmet opp drivhusene unnenifra, så dyrker de disse sakene så å si hele året, ikke sant? Ja, det gjør de jo ikke her i Norge da, men i hvert fall ikke tomater og agurker. Nei, de begynner jo temmelig, de kommer temmelig tidlig på våren. De kommer jo i februar, mars faktisk nå. Ja, ja. Jo da, men altså vi har jo da snakket om en del sånne, skal vi si, pionerer her. Altså vi har snakket om de som kom utenifra og som startet opp. Og vi har snakket om at vi får standardisert selve omsetningsleddet. Hvis vi tenker litt over, skal vi si, voldens liv og levnet, det er nesten sagt, historie på 1900-tallet, så husker du tilbake til istrafikk? Ja, jeg husker en del av det. Jeg var jo med litt også i 30-årene, for da var det en... 31-32, for da var det en liten oppblomstring av istrafikken igjen på grunn av veldig milde vintre nedover i Europa, for de skar jo en del kjøleis selv der på vann og elver og sånn, men akkurat de vintrene der var veldig milde vintre i Europa, så da ble det istrafikken tatt opp igjen her da. Ja. I hvert fall noen steder. Her på Høymarkdammen ble det skjært, og likte han Østenstaddammen, der ble det skjært mye is de vinterne der. Ja, og du har jo selv fortalt at du var avertert etter ganske mange mann av og til. Ja, det har jeg lest om. Det var før min tid, men det har jeg lest om. Altså, det var... at de avorterte etter 200 mann inne på Nesøykjernet. Ja. Det var vel både med skjærere og bønder som hadde med hester som kunne kjøre isen og sånn, tenker jeg. Men du har også altså opplevd den, skal vi si, den siste fasen av seilbåtene, da volden var et område for seilbåter, altså de skal vi si, seilte i sommerhalvåret, altså de lå i opplag i desember, januar, februar, for å si det slik, og så var de ute og seilte ellers. Og da var du har sett en god del av de gamle seilbåtene, du? Ja, jeg har sett noen få, da. Jeg var jo ikke så gammel den gangen. Nei. Min far solgte jo sin båt da i 1919, og, ja. Og Petter Granli, han hadde en som heter Ganelven, den ble solgt i 1920, og likedan den siste skuta til Olsen Ask ble solgt da i den tiden, men jeg husker jo de lå her nede på bukta. Ja, for under avvikling av disse seilbåtene, så er det jo andre båter, det er vel også seilbåter for å si det slik, men det er jo lystbåtene, båtbyggingen som da er i full blomst mens du er i yngre alder i alle fall. Ja, de begynte, Anker og Jensen startet jo opp her nede i 1900 da, ja. 1905, men de gikk jo fra hverandre i 1915, for da begynte jo Jensen borte på Arnstad å bygge Måd, og en ishavsskute til, det var en fangstskute,
Og Anker fortsetter jo her nede da, på eiendommen han kjøpte av Høybakk. Og bygget regattabåter, og det var vel den store glansperioden her nede, var vel mellom 30 og 40 går jeg utifra, i den tiden der. Da kunne det være helt opp til 32 mann, talte jeg på ett bilde som vi hadde av mannskapet her nede. Ja, men og så er det at gartnervirksomheten, den startet jo også da etter århundreskiftet og vokser til utover, og den er det mer tyngde i, den er det mer kraftig, den overtar de andre, altså den er gartnervirksomheten, den henvender seg til de store masser, mens seilbåtene og disse lystbåtene og så videre, det var for de få. Og da er vi inne på en utvikling her, at du kan si at både disse den seilbåtsproduksjonen, altså båtproduksjonen, og den småvirksomheten i gartneriet, de etter hvert som teknikken og utviklingen går, så forsvinner alt det der. For da er det mengden og massen som overtar. Og slik også med gartnervirksomheten her, ikke sant? Det altså, i dag er det vesentlig store gartnerier her ute, i alle fall så er det mye, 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 mye større enn da du begynte. Ja da, det har jo blitt, og det er jo, de store har jo blitt større da, og de små har til dels blitt borte, eller noen har ikke, har blitt for gamle, og har ikke hatt noen til å ta over etter seg. De har vel tatt skrekk, de unge, ofte til dels. Ja, da kom vi inn på et problem, vet du, at du sier at de unge har tatt skrekk. Altså, for vi kan jo først ha det for oss, at de unge har tatt skrekk, at de synes det var for mye arbeid her, og at utviklingen har gitt dem utdannelsesmuligheter og skoler og lettvintere, enklere måter å leve på enn å arbeide i gartneriet. Så de har dratt ut, det er så. Men på en annen side, så hvis dere tenker tilbake, så var det jo en, skal vi si, ganske verdifull tid for dere som foreldre, og for deres barn også, når barna deres fløy i veien ute i gartneriet og gjorde et eller annet utgang, for da de fikk jo foreldrenes liv og virke inn, så å si, i detalj, altså i teskjevis, for å si det på den måten. Så kontakten mellom foreldre og barn, den var god i det samfunnet som dere levde i. Ja, det tror jeg helt sikkert. Det var bra. Og det, men vi var inne på de store og de små gartneriene da. Nå er det jo en god del igjen da, av de som har vært litt mindre, som har funnet sin form da, omsetningsform, som står på Stortorvet og selger sine egne produkter og kjøper inn en del ved siden av som de ikke dyrker selv hjemme da. Ja, de har spesialisert seg. De har gått inn for den formen. Ja, ja da. Ellers er det mest, ellers er det angro-salg da. Ja. Nei da, det er klart at hele utviklingen med den fryseteknikk og alt dette her kommer inn og forandrer alt sammen, så vi skal ikke snakke så veldig mye om det. Men hvis vi går tilbake til det at ungene, eller den generasjonen som skulle overta dette her, tok skrekk, da kom vi inn på det vi kan kalle for arbeidstid og arbeidsforhold i gartnervirksomheten. Fordi at det ligger jo helt i kortene her at når de skulle for eksempel høste bringbær eller andre, det skulle skjæres roser, og de skulle buntes og divideres, og det skulle passes, og det skulle vannes, og så videre, og så videre. Ja, så krevde det folk. Det måtte ha mye leiehjelp. Ja da, det var mye leiehjelp bortover, og det var temmelig lange arbeidsdager den gangen også. Det vet de som begynte klokka 6 da, om i sommerhalvåret, og holdt på til 5, og om vinteren var det fra 7 til 5. Nå har det blitt ganske helt annerledes arbeidsforhold. De har vel 42,5 timer i uka nå, og må ta en ekstra fridag en gang iblant for å få dette ned på 42,5 timer. Ja, og det er en ting som jeg vil gjerne smette inn der, og det var at disse gartneriene, de måtte jo passes
i sønn og helgedager også. Ja, det før så hørte det med til jobben, det at de hadde søndagsvakt i tur og orden. Men jeg vet ikke hvordan det nå. Nå det vel blitt overtidsarbeid, tenker jeg, det som søndagsvakter nå. Det må jo bestandig være noen til stede og se etter vanning og skjære blomster på søndager og sånn, for mandag ja. Er jo en viktig omsetningsdag. Ja, i dag kan vi jo si at de har automatisk vanning. Den gangen så var det veldig vanskelig med vann her nede i Volden-området, da denne gartnervirksomheten startet opp. Ja, det var det. Det var brønnvann bortover da, og de fleste steder, og så var det de som bodde i nærheten av en gammel isdam da, de hadde jo vann. Ja. Men i 1939 da kom vannverket her, og da ble det bedre. Da det hadde vel ikke kommet, vannverket hadde vel ikke kommet hit til Volden, som i grunn var sånn en avkrok, men Slemmestad sementfabrikk, de betalte halvparten av den ledningen fra Asker og ned til Slemmestad, så derfor så fikk vi vann her nede såpass tidlig da. Ja, men da fikk de vann bare til gartneriene, de fikk ikke til privat. Nei, det var det skulle egentlig ikke være lov å vanne i gartneriene heller, men det fikk de etter hvert da. Men ja. Privathaver, det jo stadig restriksjoner der om sommeren her. Ja da. Men disse arbeiderne som altså hadde startet her da i 6-7-tida om morgenen og holdt på til 5-tiden og hadde sine spiseøkter, det var ganske mye tungt arbeid i et gartneri før man fikk nesten sagt jordkultivatorer og alle mulige slags redskaper til å bearbeide jorda, for da måtte det spas og spavendes og hakkes. Ja, det gjorde det. Det var håndarbeidet det meste da, den gangen, så det var jo i grunn mye mer folk i gartneriene bortover den gang da, ja. I forhold til det der nå. For alt sammen måtte, som du sier, spa og gjøre alt sammen. Det ble litt bedre når det kom jordfresere da, og siden har jo blitt automatisk vanning og lufting og alt mulig snart. Hvis vi dropper gartneriet og så spør om den gang dere var unge, hva hadde dere å beskjeftige dere med da? Ja, vi holdt mye til på Vennelig da, ungdomslokalet vårt. Det var Lærnes startet jo Vollebortens ungdomsforening i 1913. Og i 1917 sto det lokalet ferdig, og der var det all slags, eller mange aktiviteter da. Det var mannskor for de som kunne synge da. Og dameturen kom, og Vollenturen og idrettsforening da. Dameturen var vel en underavdeling der. Og det var en syklubb der oppe som lagde arbeider til den årlige basaren som ble holdt. Og var enda flere fotball da. Ja, så kom det jo fotball da i turn- og idrettsforeningen, så kom det jo fotball og ski og sånn etter hvert. Så det var nok å ta seg til der oppe. Og det var såpass frilutt at dere hadde danset og hadde moro på den måten. Det var ikke noe, det var ikke noe sånn gudshus i den forstand. Nei, det var ikke det. Og så var det jo mye dugnad da, de lagde jo fotballbane der ute. Og det. Ja, fotballplassen på Bjerkås ble laget av medlemmene ja. Selv. Ja. Og skibakke lagde vi, og det har gjort en masse dugnadsarbeid oppe på lokalet der oppe da, på Vennelig. Ja, ja. De har også gjort noe, har de bygget på der oppe og blitt så fint der så. Ja da. Men altså, dere hadde det å holde dere til, og det var lite fart utom bygda for å si det på den måten. Altså, dere dro ikke andre steder for å ha moro. Dere hadde nok med dere selv. Ja, i grunn så var det ingen som reiste noe særlig ut, for det var jo ikke noe, det var jo, da måtte du ta bussen da, og det var jo lite av, vi gikk mye. Ja. Og skulle, det var kino på Slemmestad da. Ja, det var kino på Slemmestad, dit gikk vi jo. Søndagens. Det gikk jo ikke på kino oppe på vennskapen da. Sjeldent. Nei. Veldig sjeldent. Det var sjeldent. Hva var kontakten med Asker sentrum? Dere var liksom, følte dere litt utenfor? Ja, det tror jeg nok, for det var en dårlig kommunikasjon da.
det var jo å gå da. Ja, så dere følte dere liksom utkant for å sitte på den måten? Ja. Vi behøvde jo ikke Asker sentrum heller på den, for den saks skyld, for vi, vi sognet jo mer til Oslo vi, i grunn enn gjorde til Asker, for der i båttrafikken, det var jo båtene som holdt. Det var jo livsnerven det her i grunn. Det var jo båtene som gjorde at det blomstret opp såpass med havbruk og gartneri og sånt og greier, også naturligvis først. Ja, så kom, også kom jo da bilene og overtok hele den der saken der. Ja, ja da. Så vet ikke, sånn som i gamle dager, så ja, vi hadde jo litt å gjøre på Asker av og til, da. Så måtte vi opp en gang i år i hvert fall og betale skatt og lysregning og sånn da. Det ble jo gjort på kommunekontoret den gangen. Ja, ja da. Neida, men det er i grunn av det samme bildet man får overalt. Altså folk i alle fall her nede ved sjøen, der var Asker sentrum litt fjernt, for å si det sånn. Altså, dere var lite engasjert i det. Altså, det var engasjert i det som foregikk her nede i volden der, og den, skal vi si, barrieren av det brattbakker som stengte, den var ikke lett å forsere, hverken på den ene eller andre årstid, for når de skulle gjøre det enten per sykkel eller per bein, for å si det slik, så var det tungvint. Men det ble ikke noe, når var det, Iversen begynte å... Nei, det var jo å gå til tannlegene og gå til pressen, det. Ja, gjorde bestandet det, men når var det Iversen begynte med den der syvseteren sin som han... Ja, det var vel noen av 30 det, men... Å nei, rutebilene kom litt før. Han begynte vel i 5, 6, 7 og 20, tenker jeg. Kanskje. Ja. For det gikk jo Askebuss da, jeg gikk på skolen. Det var jo å gå likevel da. Ja, de fleste gikk. Men dere hørte jo likevel til der oppe i Asker sentrum, for de hadde jo bare en kirke, og det var Asker kirke, ikke sant? Så der ble dere konfirmert, og der ble dere viet og døpt, ja, døpt og viet og gravlagt. Altså dere, Asker sentrum, eller kirken og rundt det, var sentrum for dere, tross alt. Ja, kan vel si det sånn. Ja. Det var knyttet til det, ja da. Den, i dag er jo denne gartnervirksomheten,